Hjertelig velkommen skal du være til 433 Bodø/Glimts helt egne podcast. Nå fra solfylte Marbella, hvor vi har tatt turen inn på hotellrommet mitt faktisk. For dere som ser det på YouTube, så beklager rotet, men vi måtte bare gjøre det sånn. I dag har jeg stor fint besøk på rommet mitt. Det trollmannen fra Os, som det klingende kalle navnet på mannen som etter et kort opphold i Danmark kom tilbake som en målskårende åpenbaring. Han har nesten 18 000 retweets på Twitter, spilt i de aller fleste posisjonene på banen forutenom back, og så han steikegod på avslutninger. Vegard Leikvoll Moberg, velkommen til oss. Tusen takk for det. Du, spørsmålet er det kjekt å bli invitert. Ja. Du må bare ikke være redd for å komme tett og godt på mikrofonen her, sånn at vi alle får høre deg. Du, så hyggelig at du tok turen inn på rommet og for å være med i podcast. Jo, takk for det. Det var, jeg ventet på invitasjonen, så at det var podcast vi skulle bedrive tiden med, det var litt overraskende, men det var kjekt. Ja, nettopp. Du hadde håpet på andre aktiviteter. Vi kan jo ta det med en gang da, siden du la den ballen så fint opp til meg. Jeg sa det her at du er steikegod på avslutninger. Du har jo det, altså det er jo det mest legendariske pauseintervjuet som noensinne er levert i norsk fotball. Skal jeg fortelle hva som skjedde? Gjerne det. Nei, jeg skårte mot to mål mot start. Mine to først for Bodø/Glimt. Så jeg var vel litt, litt for fornøyd med det og begynte å tenke på det, både på det ene og det andre. Så når jeg skulle fortelle at jeg hadde hatt avslutningstrening med Åsmund, så mumlet jeg litt til tider, og tankene var tydeligvis på det her og der. Så ble det avsugning. Ja. Men det, jeg la ikke merke til det selv der og da. Nei. Men jeg rettet meg selv. Det gjorde jeg, men jeg la ikke merke til det. Til hva du hadde sagt? Du bare skjønte at du sa feil. Jeg ble, hva skal jeg si, når jeg sjekket mobilen etter kampen, så var det så, yes, nå skårt mål, og nå skal jeg få litt creds for at jeg endelig har skårt, og masse positiv feedback. Men det var kun intervjuet i pausen folk brydde seg om, så det var liten nedtur der da, men bare gøy nå. Ja. Så avslutningstrening ble avsugningstrening på direkten? Ja, rett og slett. Direkte. Jeg tror ikke han så intervjuet meg heller, la merke det, enn det jeg sa. Så var nei, ingen som var klar over det som skjedde, når det skjedde. Vegard, du kom altså til Bodø/Glimt i 2017 og har nesten, med unntak av noen måneder da, hvor du var i Danmark, vært i Glimt siden det. Vi kan jo ta det siste først. Hvordan er det med deg å lage akkurat nå? Nei, nå, min egen del og lagets del, så er det en stigning. Det skal jeg snakke for min egen del, så er min kropp best når jeg har trent masse og har, ja, du vet, en treningsuke som ligger foran og inn mot kamp og alt det der, og få, hva skal jeg si, noe med koronaen og få stabilitet i det, rett og slett. At vi ikke får noe avbrekk og holder det gående. Det er da, både for min egen del og for lagets del, da blir det gradvis bedre og bedre. Og det å få kombinere her og trene er helt optimalt, og med det, hold på å si, regimen vi er under, så er det, ja, perfekt for Bodø/Glimt. Mm. Ja, jeg har jo vært og sett på noen av treningen deres, og det virker jo som at det er bra intensitet og trykk og energi på feltet for dagen. Ja, det er det. Folk er sultne, og folk er på, og da blir det gode treninger ut av det. Så intensiteten er ikke kroppen 100%, så er det vanskelig å henge med, for det er såpass høyt nivå her nå når intensiteten er der han skal være, for å si det sånn. Da blir det bare tøffere og tøffere på trening. Mm. Ja, det er artig å se på dere når dere varmer opp, og så kan jeg stå og tenke sånn, det er ikke, det går ikke fortere enn dette, og så er det noe som blåser i fløyte, og plutselig så er det bare verdens, alle sammen 100% inn i det. Så ja, nei, det er bra trøkk, og det er deilig å se. Vi har jo i dag også selvfølgelig bedt lytterne om spørsmål, og vi takker så mye for alle som har kommet inn. Det er mange fra Vestlandet som har vært innom oss i dag også. Vi kan jo spole helt tilbake til før noen i Bodø visste hvem du var, og da du var en liten fotballspiller i Os. I-O på? I-Os?
Hva liker du best? Hva liker du egentlig best? Det litt forskjellig. Skal du inn til Os, så du inn på, inn på Os. Hvordan det? Nei, ikke. Inn på Os. Inn på Os. Ja. Så opp til Os. Opp til... I Os, på Os. Nei, i. I. Vi tar i. I. Ok. Når du var liten, liten fotballspiller i Os, da. Hvor tidlig beit fotballbasillen, da? Jeg har alltid vært veldig opptatt av fotball og alt som har med fotball å gjøre. Samlet fra tidlig alder på fotballkort, både fra den gang Tippeligaen og Premier League og alt det der. Så jeg har blitt fortalt at jeg lærte meg å lese gjennom fotballkort. Så det er hele tiden logger der, og så har fotball hele tiden vært gøy. Altså det er derfor jeg har holdt på med det, så bare... Jeg har alltid hatt en drøm om å spille både her og der, men det har liksom ikke vært noe skal gå all in for det. Jeg har bare holdt på, for det har vært kjekt, og det har vært fra dag 1. Ja, hadde du egentlig andre planer da på et eller annet tidspunkt, og så innså du at du var god nok til å kunne satse på fotball, eller hvordan var det? Det blir jo mer, når vi i Åsane så studerte vi Sintav, og vi spilte i andre divisjon, og det året vi rykket opp til Obos, og Obos gikk bra. Da skjønte jeg liksom, oi, kanskje jeg har mer å bidra med. Så da la jeg litt mer i det, og ja, og fikk god kjemi med Kjetil, og det funket bra med Åsane, og så kom Sogndal. Så var det bare, ja, dette må jeg gjøre. Altså, jeg har lyst til dette her, og da var det, først da jeg egentlig skjønte at det har noe å bidra med, i hvert fall. Du skjønte det først når en eliteserieklubb var på ballen, på en måte? Eller når du spilte Obos-ligaen? Ja, når jeg spilte Obos-ligaen så skjønte jeg at jeg har dette nivået her, så jeg har sikkert, kan i hvert fall prøve meg på neste nivå også. Så jeg har liksom ikke tenkt at jeg skal til Eliteserien, men det har alltid vært en drøm og et mål om det, men det har ikke vært noe sånn must. I Åsane så gikk vi på trening for å trene, altså for å bli bedre, men det var liksom sånn, for det er gøy. Mm. Det som er det viktigste, at det er gøy. Så du har så ikke følt på at du har offret mye for å komme dit du er i dag? Nei, selvfølgelig har jeg offret masse i forhold til, eller sammenlignet med mange kompiser som har kunne gjort både det ene og det andre. Og vi, nei, jeg har kamp i morgen, eller jeg har trening i morgen, men jeg har gjort det av egen fri vilje. Det er ikke sånn, jeg kan ikke. Nei. Jeg har hatt et avslappet forhold til det hele veien. Mm. Så det er gøyen i det som har drevet meg. Ja. Men før du kom til Åsane da, så var det jo Os for din del. Og vi har blant annet fått et spørsmål på Twitter fra han Roger Greve. Du kjenner sikkert til han? Nei. Nei, du gjør ikke det. Han har i alle fall spurt om du noen gang har skåret et bedre selvmål enn dette han på Furubakken i 2009. Og så han lagde vi en video hvor du rett og slett hedda ballen i eget mål fra ganske god avstand. Ja, hva skal jeg si, det er et fint selvmål. Jeg trøster meg selv med det selvmålet at Gerard gjorde akkurat det samme. Hva var det da? Det var vel i, det der var i 2008, kan det stemme? Ja, 2009 skriver han. Ja, 2009. Og Gerard hadde en, for de som husker det, han hadde et selvmål på hodet mot Chelsea i ligacupfinalen i 2005, tror jeg. Ja. Så jeg trøster meg selv med at ok, Gerard er for, eller han er store idoler, nå har jeg gjort det også. Ja, så jeg har gjort noe likt som Gerard har gjort, så det var min trøst. Han i ligacupfinalen, og han du i... Ligacup, det var en opprykksfinale. Åja, det var det? Ja, det var en viktig kamp. Det var ganske... Altså, for de som har hørt om Valstrand-Jelvik, så har de et lag som bygde seg opp, og galne supporterer, altså de stod med bluss i 20. divisjonen, altså de var helt... Så det var en skikkelig greie. Ja. Og da, jeg vet ikke om du skal ta hele den greien. Nei, altså, jeg har tid. Ja, du har tid. Nei, så var det, vi kjempet med Os da, om å rykke opp til både 2. divisjon og 3. divisjon. Spilte ikke du på Os på det her tidspunktet? Jo. Jo. Så vi kjempet både med første laget og med 2. laget. Ja. Så vi holdt på, da var vi allerede, det var den gang det var sånn kvalikfinale, for å rykke opp fra 3. til 2. Så da, tok vi en del av spillere ned på Os 2 for å sikre opprykket der også. Og da møtte vi Valsand-Jelvik, og de fyrte det opp, og det var så masse greier, og drittslenging, og rett så skikkelig. Det er en av de gøyeste kampene jeg har spilt, den sammen med den kampen jeg skal fortelle om etterpå. Da.
Og da vi med uavgjort så kunne ikke Valstrand-Gjelvik ta oss igjen. Nei. Så da det endte 2-2 i den kampen. Men da har jeg skått selvmål og ja, der og da så er det samme som nå. Det, du har lyst til å vinne og du føler verden raser litt når du skår et sånt selvmål, men det gikk bra. Ja. Det må jo sies at 5 minutter etter det selvmålet så skårte jeg jo selv. Ja. Rett vei. Så da rettet du opp igjen? Rettet du opp igjen. Så svar på spørsmålene, så kan jeg svare at mitt mål, det mål nummer to i den kampen, er et bedre mål enn mål nummer en for min, ja. For min egen del. Ja, men det var et veldig spektakulært selvmål da. Det skal du ha. Jeg skjønner ikke hvordan jeg får det til da. Jeg har ikke fått det til hvis jeg har prøvd på det. Nei, for det går en sånn leken bue over keeper. Ja, helt. Ja, satt han helt ut av spørsmålet. Men da må jeg si, da den andre kampen, så var mot Austevoll for at første laget skulle rykke opp til andre divisjon. Ja. Så kom jo 1000 Valstrand-Gjelvik-supporter omtrent på de to kampene for å holde med Austevoll. For hvis vi ikke hadde rykket opp da, så kunne jo ikke Os 2 rykke opp til 3. divisjon. Nettopp. Så da hadde Valstrand-Gjelvik rykket opp. Så det var masse greier der. Det var... Ja, det er jo ganske artig da. Men vil det si at den 2-2-kampen hvor du skåret selvmål, da var det Os 2... Og skårte selv. Ja, ja, rett vei. Beklager. Jeg hadde glemt allerede. Ja. Det var det Os 2. Og med uavgjort så tok dere førsteplassen. Andreplassen. Andreplassen. Men i hvert fall... Det var 2 lag som rykket opp ifra. Ja, hadde muligheten til å rykke opp, men da måtte også første laget opp. Rykke opp, ja. Riktig. Hvordan gikk det med første laget? Vi rykket opp, vi slo, kan det bli da? Vi tappte 2-1 borte i første kamp, og så vant vi 3-1 hjemme. Etter at det var 1-1 etter ja, 85 minutter, så skåret vi 2 på slutten. Nei, det var fantastisk. Ja. Jeg både hører og ser på deg når du prater om disse kampene med Os, og det betyder litt på den tiden. Ja, på den tiden også nå. Ja. Det er jo ikke gøyere å snakke om det nå enn hvis det hadde gått dårlig. Ja, det er klart. Det er jo altså, det kommer til å stå innenfor helt til jeg gir meg fotball og langt opp i alderen, at den gøyeste tiden med fotball var jo akkurat rundt den tiden med Norway Cup og reiste rundt på Cup og ingen bekymring og sånn sett. Og akkurat der og da trodde jeg det kanskje var det største øydepunktet jeg kom til å ha, altså med fotball. Ja, for bare den gleden og bare det... Når jeg vet hvor gøy jeg har hatt det der, og så kan du dra inn korona og bredde fotball nå, så jeg ikke får lov til å spille en gang, så er det, jeg unner ikke de det, for å si det sånn. Nei. Nei, for det er en fin tid som du ikke ville vært foruten. Ja, ja, nei, det var helt fantastisk. Det var, når det var, siden den kampen med 1500 på tribunen, det var jo helt sinnssykt for oss. Ja, det var så gøy, det. 1500 i 3. og 4. divisjon er ganske bra. Ja, det er bra, det. Ja, det er ganske bra tall. Men du visste ikke da, Vegard, at du skulle drøye 10 år etterpå å være seriemester i Elitserien? Nei. Nei, det hadde ikke... Nei, jeg har aldri tenkt. Eneste gang, altså, når Brann vant serien, så kjente jeg litt på det at oi, det var gøy, men ikke tenkt noe mer over det sånn sett. Nei. Men veien til seriegull, den har jo vært relativt lang også for din del fra Os til Åsane, hvor du også spilte under Kjetil Knudsen. Mm. Der også så du og han Kjetil kjenner hverandre ganske godt. Ja, vi, ja, rett og slett. Sikkert den, skal ikke jeg si det med 100% sikkerhet, men sikkert den så spiller han som har vært lengst under Kjetil. Ja. Det tipper jeg, så vi har et godt, fint forhold. Mm. Hva har han betydd for din fotballkarriere? Nei, jeg hadde ikke vært her nå, hadde ikke vært for Kjetil. Det var han som, hva skal jeg si, når han kom til Åsane, så, ja, det var litt akkurat med det. Det var gjerne ikke så gøy med fotball, og vi hadde kommet på 10. plass, jeg spilte stopper, og det stopper, nei. Jeg kunne blitt en god stopper, men det har ikke gitt meg noe... Det har ikke vært gøy nok for meg da. Og da, ja, så ville han bruke midten og han hjalp meg liksom. Ja, få litt gløden og få gøyen i det. Så det har betydd veldig masse. Og da videre, hadde ikke vært til Bodø/Glimt, hadde ikke Kjetil gått til Bodø/Glimt før 2017. Og hadde ikke kommet tilbake igjen til Bodø/Glimt nå, hadde det ikke vært for mitt forhold med Kjetil. Nei.
Så og han, men han så også noe I det på midtbanen. Var han den første treneren som prøvde det der, eller hadde du også spilt litt på midtbanen tidligere? Nei, jeg har jo vært den jeg hele veien, at jeg kom jo til Åsane først som spiss. Ja. Og så, for de som kjente han, Magnus Johansson, tidligere, han var treneren da. Han ble overrasket når jeg sa til han at, altså, da kan han jo ikke følge med, for jeg spilte på midtbanen for Os. Men jeg sa jo til han at vi hadde ikke spillet på midten, så sa jeg, ja, men jeg kan jo spille på midten. Og det funket jo bra, så jeg spilte jo lenge på midten under han også, og så gikk jeg ned som stopper da året før Kjetil kom. Men ja, så Kjetil tok meg opp igjen da, og det, jeg glad for det. Ja, du har jo allerede nå flere ganger vært inne på dette med at fotball har vært artig for deg, og det skal være gøy å spille, og du synes ikke det var så artig å spille på midtbanen. Hva er det Hva er det med fotball? Eller hva er det du synes er artig? Er det å opp og score mål, eller siden du sier at det ikke var så gøy å spille stopper? Litt med stopper, det kan dere inn sammenligne med keeper, da, for det var, jeg tror, den posisjonen jeg kunne bli best I, det hadde vært som keeper. Ja. For jeg var, det nærmeste jeg noen gang har vært kretslaget som keeper. Ser du det? For de som var etter eldre. Men jeg synes det var så kjedelig å bare stå der bak, og ikke, nå ikke den som skår et flest mål opp igjennom, men som keeper så hadde du ikke sjans til å være med fremover. Nei. Så var noe der, et eller annet der som bare, nei, det, ikke, det ga meg ikke så masse. Så du har, vi skal jo selvfølgelig snakke mer om denne Mjøndalen-kampen etter hvert, Vegard, men du var litt tidlig en decent keeper. Ja, jeg, hva skal jeg si, i 12-13 års alderen så spilte jeg på ett lag og stod mål for to andre som ikke hadde keeper. Så jeg har alltid vært en god keeper, altså vi har spilt cup. Altså når det var på banen som yngre så spilte vi alltid cup, kalte vi det, spilte en mot en og to mot to, og da stod det alltid en I mål, så det der, det har blitt, ja, de ferdighetene har kommet. Men du ville opp og frem I banen også. Ja, jeg ville I hvert fall på en måte følt jeg bidrog på en annen måte da. Ja, vært litt, ja, rett og slett ikke liksom bidra offensivt. Når du skårer et selvmål så må du opp og ja, så det går ikke an som keeper. Nei, så altså, kanskje det kan være det var noen som pusher meg å gjøre at blir du keeper så blir du veldig spesiell også, så hold deg unna det. Er keeperne rare? De en egen rase. Okay. En fin måte å si det på. Ja, vi lar den ligge der, ja. Tror jeg. Veien fra Åsane, som jo da på dette tidspunktet begynte å etablere seg på nivå 2 igjen da, etter å flere år har vært nede, men du... Nå får du... Er det cleaning på gang? Hola! Hola. No, not now. Tomorrow? Yes, tomorrow. Perfect. Okay. Ok, så bra, jeg skjønte ikke hva hun sa. Hvor var vi? Jo, Åsane var noen år nede, og så kom de opp igjen, og, men du for videre til Sogndal. Kati, var det du hørte om interessen derfra, og innså at du var på tide å ta neste steg opp I Elitserien? Hvor tid ble det da? Det var 2016. Så hadde jo jeg aldri tenkt på... Det noe spesielt. Så ble jeg kontaktet av Daniel Steinfeldt. Han agent. Agenten min fortsatt. Han sa liksom først sånn, ja, jeg, liksom, du har noe jeg har lyst til å hjelpe deg opp og frem. Og da, allerede da vet jeg at han spilte meg inn både til Start og Bodø/Glimt. Altså ble jeg spilt inn til Bodø/Glimt den gang også. Men det var liksom ikke noe I det. Så hørte jeg, han, Sogndal var aldri nevnt. Så plutselig så bare ble det nevnt. Og da, som fotballleder, og når ting først skjer, så skjer det veldig fort. Så det var på sommeren 2016 jeg endte opp der. Ja, og du debuterte mot Glimt, gjorde du ikke det? Jo. Ja, hva husker du fra den kampen? Trond Olsen skåret 2 mål. Det husker jeg også at han gjorde. Ja. For Glimt ledet 2-0 I den kampen. Ja. Men dere ville det annerledes. Ja, tydeligvis. Det ble 2-2. Det ble 2-2. Det ble 2-2. Men var det sånn at du gikk av band og følte at du hadde gjort en god debut, eller var det... Nei, det nok...
hva skal jeg si, det var Dias, eller Dias, skal jeg si vårt, eller Dias første mål. Glimt sitt første mål. Glimt sitt første mål, ja. det skjedde at den gang så følte jeg at det var min feil, på grunn av at jeg, jeg husker ikke helt hvor, men jeg mistet i hvert fall ball på midten, og følte de gikk rett opp og skårte. Men hvis det hadde skjedd i dag, og hadde satt igjen på det, så hadde jeg ikke hatt samme skyldfølelse, for det var at det var på grunn av mitt balltapp, det var det ikke. Men der og da så følte jeg at det var min feil av første kamp, og sånn og sånn. Så din første kamp på det nivået, så gikk du av banen med en litt dårlig følelse? Ja, det var en, ja, rett og slett. På grunn av det ble litt, hadde det vært min kamp nummer 20 på Sogndal, så hadde ingen brydd seg. Men så er det noe med første kamp og alt det der. Ja. Så den, den feelingen satt igjen da. Ja, så ja, rett og slett ikke den beste følelsen. Nei. Men det gikk jo greit da, Glimt rykket ned. Dere beholdt plassen. Men du ble med ned likevel. For da, altså, hva var det som gjorde at du, du ble bare et halvt år i Sogndal? Hva som gjorde det? Der også var du inne på det med, eller det jeg var inne på i sted. De ville bruke meg som stopper. Omskulere meg til stopper. Og så var jeg inne på det, hadde jeg egentlig ikke lyst til. Og så var Kjetil veldig giret på meg i nordover. Og det var jeg, fotballmessig, så var jeg veldig giret på det. Men så møtte jeg i Sogndal, så møtte kjæresten min. Eller hun er sammen med i dag. Så jeg var litt sånn, ja, akkurat det samme med hun. Kun vært her i et halvt år, altså i Sogndal. Skal jeg, jeg bør jo gi den en sjanse. Ikke bare stikke noe og sånn og sånn. Og så mer tiden gikk, og Erik Bakke, som var trener da, trener nå, han var ærlig på det, og sa liksom, det som stopper, eller, ja, det der du har best mulighet til. Og Kjetil fortsatte, han var på fra dag 1, han kom til Glimt, og fortsatte utover den oppkjøringen, så det var til slutt, så var det et lett valg fotballmessig. Det var, ja, veldig lett valg. Mon tro om Erik Bakke angret litt på at han ikke så deg som en vettbanespiller? Han sendte meg melding i løpet av den, ganske tidlig den sesongen, og sa at han angret på valget. Ja, ok, da, da er det stadfestet, men vi er veldig glad for det, for da fikk vi det til Glimt og til Bodø. Og ja, så 2017-sesongen der, når du, din første sesong i Glimt, det var jo, det var veldig gøy. Ja, det var gøy. Da var det akkurat den, det vi snakket om at fotball skal være gøy. Og det var, det var skikkelig gøy. Da fløyte for, det fløyte nesten like bra som de gjorde for Glimt i 2020. Ja, det var virkelig, ja, det var litt av en sesong. Og for din del også, du var oppe, hvor mange mål ble det til slutt i Obos-ligaen den sesongen? 6-7? 8 mål. Ja, det er bra det da, i første, ja, første sesongen for ny klubb. Det er bra, fortsatt bitter for at jeg ikke hadde to siffre. Ja. Var det sånn, er det sånn at det er to sjanser du ser tilbake på og tenker at hadde jeg bare beholdt roen der, så hadde det blitt to siffre? Det er i hvert fall ett mål jeg ikke fikk, som med mållinjeteknologi hadde blitt mål. Ja vel. Mot Ullkisa, ja, den var 16. mai mot Ullkisa, så var han en meter inne. Mhm. Vi vant kampen også, sånn sett ikke, men ja. Ja, ah, ja, da hadde du bare vært ett mål unna, ja, to siffra. Og da hadde du klart, hadde klart det målet da. Ja, for da hadde du gjett inn. Jo, jeg husker en annen også, bort mot Arendal, da ble det skårt. Da var Thomas Jakobsen fly for ball. Hva var det som skjedde? Nei, han skulle vel få sitt første målpoeng, han da, Jack altså, med en assist. Men jeg bommet, jeg er fra 2 meter. Men der igjen, når jeg først redde meg ut der, så skårte jeg 5 minutter etterpå. Ja, det, var, det ordnet seg. Det ordnet seg. Ja, men det er veldig bra. Obos-ligan 2017, ja, det, dere for gjennom den sesongen med glans, og du, men du var ganske tidlig ut den sesongen med å markere det. Jeg husker en treningskamp mot Tromsø før den sesongen. Jeg klarer ikke å huske om du skåret, men jeg husker at jeg så tenkte han der nye fra Sogndal, han, han kommer til å bli bra, for du var allerede da god. Jo, jeg husker den treningskampen selv, det var bra det, rett og slett. Det var kanskje en av mine første kamper som indre løper også. Da husker jeg at det var litt sånn, ja, funker det her da?
Men det gikk, bra. Så jeg hadde en god, følelse der. Og, ja, fikk en god start. Og så det jo sikkert noe med meg og Tromsø da. Jeg liker meg med Tromsø. Ja, åpenbart. For det året etter, eller to år etter, så ble det jo... Hvor mange mål skåret du i treningskampen? Det var vel nesten to siffre. Jeg tror tre, ja. Ja, men det, har du et lite sånn overtak på Tromsø? Er det psykisk, eller er det fysisk overtak? Ja, fysisk. Fysisk i hvert fall. Nei, jeg vet ikke. Så lenge jeg har vært i Glimt, så har vi tapt en kamp, og det var 16. mai-kampen hjemme på Aspmyra. Ja, da var jeg ikke ute på. Så jeg, selv når jeg har vært ute på banen, så har jeg aldri tapt mot Tromsø. Nei. Så du har fornøyd med det? Ja, det er bra. Det er det viktigste. Lager det, Oslo. Det er det. Og så, vi var jo inne på det, du snakket om dette om pauseintervjuet i sted, for det var jo i Obos-ligaen mot start, der du i løpet av første omgangen skåret to mål, og det var vel kanskje da du for alvor markerte deg for dine nye supporterer. Hva husker du fra den kampen? Start var vel egentlig best, i hvert fall, jo, jeg mener start egentlig var best, og så skårte vi de to målene, og så, hva skal jeg si, så skal jeg være så ærlig å si at når Martin fikk det frisparkmålet på slutten, at yes, vi vant, men nå kom mine mål litt i skyggen, selv om vi vant. Ja, for dere tok ledelsen 2-0 da, etter to skåringer da, og så hentet de det inn. Var det 2-0? Men det... Ja, det var fort det. Jeg tror det. Så skårte de, de skårte to kjappe til pause. Start var best i den kampen. Ja. Det var litt, egentlig alle lag vi møtte den vårsesongen, så vi sleit, altså vi fløyte ikke. Det var mange lagene vi møtte var bedre enn oss, men vi vant likevel. Og så ble det jo da, selvfølgelig som du var inne på, 8 mål det året på deg, opprykk. Du spilte litt overalt på banen som du bruker å gjøre, og så opp i Elitserien igjen da, så skulle du på en måte, kan man si at du skulle få litt revansj fra altså, det halvåret i Sogndal som gikk litt så som så, og nå skulle du vise at du var en Elitseriespiller, eller ser du det på en annen måte? Jeg tenkte aldri noe sånt. Nei. Jeg har aldri tenkt, det er mange som spørte meg, om det frider meg at Sogndal rykker ned og vi rykker opp, men nei, det er jo sånn fotball det. Altså, du funker en plass og kan være elendig et annet sted. Og, ja, det er bare sånn det er en del av gamet. Så, nei, jeg har aldri frider meg over, eller hatt sånn revansjelist over noe som helst når det kommer til fotball. Du spilte jo en del i 2018, og uten at den sesongen var noe sånn kjempesesong for Glimt sin del, beholdt plassen mot slutten der. Var vel i siste serierunde mot Rosenborg at, at plassen var 100% sikret? Ja, jeg tror det som gjorde at vi ikke var fornøyd var på grunn av vi selv visste at vi hadde mer å gi, og vi hadde litt mer forventninger at den Obos-sesongen vi hadde hatt. Og, så ja, vi skuffet oss selv, og folk sa det troen på oss, det gjorde vi. Det, men så var det akkurat det, vi satt en ny rekord i antall uavgjort. Så var jo akkurat vi visste at klarer vi å vippe disse jevne kampene i vårt favør, så blir det veldig bra. Og det ble det jo. Det ble det jo. Det ble veldig bra. 2019 så var du med på Sølvlaget som... Ja, tok Eliteserien med storm, og hvis vi tar 2019 litt sånn fra start til slutt, så var det jo allerede i andre serierunde en fotballkamp vi sannsynligvis aldri kommer til å glemme, og sikkert ikke du heller. Først og fremst så skåret du jo ditt første Eliteseriemål i den kampen, på straffe. På straffe. Var det bestemt på forhånd at det var du som skulle ta den straffa? Nei, så veldig lenge... I hvert fall i den sesongen der, så hadde vi ikke noe fast straffeskytter. Da ble det ropt fra benken hvem som skulle ta. Og det hadde vært noe i... Det var det 2020 og nå når jeg kom tilbake, det var ingen fast straffeskytter. Kun på slutten når vi jakta toppskåretittelen til Kasper. Det var det han som skulle ta det. Da var han fus. Ja, det var han først i alt. Nei, så da husker jeg Kjetil ropte fra sidningen at jeg skulle ta den. Ja. Så det, ja.
Og da, da tar man den bare. Da gjør man som man får beskjed om. Og... Ja, du må jo det. Ja. Men rekker du å tenke noe? Blir du bekymret eller? Nei, nei, egentlig ikke. Du skal ikke røpe hvor jeg som regel setter din mann. Jeg visste hvor jeg skulle prøve å sette den. Ja. Og da var keeper sjansløs, og du skåret et første eliteseriemål. Og gikk opp, da gikk jo Glimt opp i ledelsen 2-0, men den kampen var ikke over der, for å si det mildt. Mjøndalen svarte, så ble det 3-2, og så dukket en gammel kjenning fra Åsane opp, Gerandre Herre, med 2 mål. Mm. Og så ble det jo litt av overtid. Ricardo Friedrich går ned og må ut etter at alle byttene er brukt opp, og da må du i mål. Og så har jo du allerede røpt for oss her da, at du var en god keeper. Og sånn sett så var du vel kanskje selvtilliten på plass før du skulle ta på deg handskene. Selvtilliten var mer på plass før jeg tok på meg handskene. Jeg har aldri følt meg så liten på fotballbanen som når jeg kom i mål der. Og du hørte bare Vegard Hansen rope for sidelinjen, skyt, skyt. Jeg var så redd for at de skulle skyte. Altså bare tenk et skudd fra midten som du tenker, ja det der kan ikke skje, altså så glippe ball inn. Jeg tenkte kun, ja det verste som kan skje, altså kun scenario som gikk imot meg, for å si det sånn. Men altså det er jo ingen som hadde reagert om du hadde sluppet inn, altså og sluppet inn et langskudd i den kampen, for det er jo ingen som vet jo, at du... Jo, hvis det er en keeper da, så hadde jo folk reagert. Ja, men du er jo ikke en keeper. Ja, men hvis vi står i mål, når jeg spiller på trening og tilfeldigvis en utespiller som går i mål, så blir du irritert hvis han slipper inn en tabbe. Ja. Ja. Skal jo når den som går i mål, når noe sånt skjer, må jo være habil. En habil keeper. Ja. Må jo ha litt. Men du var nervøs da, med andre ord. Ja, ja. Altså, jeg trodde ikke jeg skulle være det, men jeg var det. Ja. Men de skåret jo, Mjøndalen. Ja, de skåret. Det var uttagbart da. Ja, det var mitt neste poeng. Ja. Den hadde ikke han Oliver Kahn i VM 2002 tatt en gang. Det eneste... Jeg prøvde jo å være litt sånn... Som å gi litt... Med et smil og spørre Ricardo. Ja, hva synes du om opptreden min? Og da fikk jeg et seriøst svar. Det var ikke det jeg var klart. Men han mente jo jeg burde klart å pushe ut for svaret og skulle vært... Ja, ja, litt sånn. Dirigert litt. Ja, dirigert litt mer, men jeg har sett det igjen at jeg vet ikke helt om det er keeper som kan bli klandret noe der. Nei, og Ricardo var vel kaptein i 2019. Ja. Så du, men du, det er jo ikke sånn at du fikk den oppgaven også. Eller var du keeper og kaptein, og Ricardo følte at, nei, at du måtte gjøre alt? Da kan jeg jo si, selv om du kjører kapteinsbåndet på deg, så må du jo kunne dirigere og snakke til folk. Så ja, det handler ikke om kapteinsbindet. Nei. Det gjorde det ikke. Nei. Nei, jeg tror det var ikke der. Jeg så jo igjen høydepunkten her hinderen da ble lagt ut på YouTube av Glimt at det var litt klabbebab ut på siden før det innlegget kom, og det var ikke helt optimalt i PTB-en også, som Kjetil sier. I PTB-en? Protect the box. Ok. Player, altså i spillet. Ja, jeg skjønner. Jeg har noen fine... Blant annet Botheim spørte meg i dag, hva betyr egentlig PTB? Ja. Så ja, protect the box. Det var ikke helt optimalt der, så... Nei, jeg tar ikke den. Nei. Neida, den er, som du sier, vanskelig å ta. Det er jo i heading som går helt inn ved stangen der. Ja, det er en god heading. Altså. Mm. Men hadde du var klar til å ut og slenge deg litt og gå for noen redninger? For det er jo en ball der du... redde etter å få, slå den litt i luften, ja, og få kontroll på den. Ja, snappe den. Og... Nei, det gøy, aller gøyeste hadde jo vært å få et straff imot. Ja, hadde nervene dine taklet det? Ja, men da hadde du ingenting å tape. Nei, nettopp. Da, det hadde vært det gøyeste. Ja. Det var litt synd da, at ikke Mjøndalen fikk et straffespark. Tenk så gøy det hadde vært det. På 4-3 selvfølgelig. 4-3, ja. Men det var jo ikke over der heller. For 100 minutter på overtid, skulle jeg si, 10-11 minutter på overtid, så dukket Håkon Evjen opp. For det var jo også nesten første gangen vi så han i Glimt-drakt, i hvert fall på den måten, og klinte ballen i krysset. Og du fra din keeper-posisjon var nesten første mann opp og i en klem. Husker du hva som for gjennom hodet ditt da?
Nei, egentlig ikke, man vil jo tippe lettelse. Selv om det blir jo sånn, altså selv om jeg ikke kunne gjort noe med målet, så hadde det endt 4-4, så hadde det følt litt sånn, ah, faen, at ikke min feil, men følt litt på det allikevel. Ja, for dere jo da. I hvert fall kampen, når jeg setter om igjen, vi burde jo vunnet den kampen 7-0, altså, ja. Ja. Vi var jo så mye bedre enn det. Ja, altså, men dere jo på slutten her da, en mann mindre, pluss en utespiller i mål. Ja. Så at Glimt klarer å vinne, ja. Vinne, men sånn som det skjedde, det jo ganske utrolig. Men var den kampen på noen måte med på å sette litt standarden for hvordan den sesongen skulle gå, tror du? Eller hadde likevel 2019 blitt så fantastisk om Mjøndalen hadde vunnet den kampen i stedet da? Det jo sånn, hva kaller jeg, sesongdefinerende kamp. Altså, men da tror jeg Rosenborg-kampen før var enda mer. Altså den satt standarden. Ja. Vant 2-0 der hjemme. Ja, og feide over det egentlig. Da vil jeg heller si at jeg tror Glimt ville vært god uansett, men kanskje for Håkon at det var mer spesielt for han. Mm. Det var det som på en måte kickstartet for han. Ja, og ikke, han var jo en viktig spiller den sesongen også. Ja, han var helt enormt. 2019 da, du fikk ett mål til, vel, det året som vi var inne på, en motstander du liker å møte, Tromsø, fullsatt Aspmyra, nesten 4-0 der, og så får du en scoring. Det var 4-0-målet du skåret, 3-0-målet. Hvordan opplevde du den scoringen? Nei, det var, kunne ikke blitt bedre det, det skulle. Altså skulle, da måtte jeg nesten ha bankene krysset mot Rosenborg eller et eller annet sånt, for at det skulle bli toppet. Ja, det gjorde jo bare et år etterpå. Stemmer, altså. Stemmer. Nei, det var, nå når jeg satt igjen, det ble vel lagt ut fra den kampen også. Ja. På YouTube. Og nå spesielt når det ikke lå med så veldig masse publikum, så virker det, eller da var det ekstra stort å se igjen klipp fra den kampen der med tilnærmer, jeg vet ikke hva, altså. Hva er fullsatt egentlig? 6000? Vet. Ja, nei, du spør godt. Jeg vet faktisk ikke. Nei. Nei. Så nei, det føltes, det var på de kampene der, når det var masse folk på tribunen, og mot slutten av kampen, folk begynte å trampe klappe, det, ja, savner det, for å si det sånn. Ja. Spesielt mot, da mot Tromsø, og så den Kristiansund-kampen vi hadde litt etterpå. Det var, det er gode øyeblikk fra karrieren i Glimt. Mm. Ja, så klart et fullsatt Aspmyra, det er stas det, og vi håper jo at vi kan komme dit igjen i løpet av 2021. Det hadde vært veldig artig. Ja, Kristiansund-kampen, da sikret dere medalje, og en ukes tid etterpå så fikk du være med på Sølvfest, og jeg regner med at det var god stemning i, både i laget og byen, sånn som du opplevde den. Den feiringen. Ja, i laget var det selvfølgelig veldig god stemning. I byen, så jeg synes jeg var litt overrasket at det ikke var en bedre stemning. Ja. Det var labert i 2019 i forhold til hvor godt vi gjorde det. Det synes jeg. Ja, på stadion og sånn, eller rundt omkring? Ja, folk. Det var, jeg hadde et inntrykk av at folk ikke tok oss seriøst. Og det var litt sånn, nei, det, de vinner nå, men de vinner ikke neste. Altså selv, til vi slo Molde hjemme, så vi var jo gode, men vi følte liksom ikke helt det var. Så ja. Nei, at dere liksom ikke hadde byen helt i, nei, helt ikke, i ryggen? Nei, ikke helt. Nei. Følte du at det snudde i løpet av 2020? Ja, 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 det gjorde jo. I år har det vært, eller i fjor var det jo, ja, ja. Ja. Det vil tro, altså hadde det vært mulighet til å selge ut for 20.000 i fjor, så hadde du gjort det. Ja. Det er jeg ganske sikker på. Det er veldig, veldig stor forskjell, altså inn med den starten, og ja, jeg merker det hele, det, både når jeg var i Danmark og når jeg kom tilbake, et helt annet engasjement. Mm. Ja, for 2020 var jo et helt fantastisk fotballår for Glimt, men for din del, så du startet jo året i Danmark. Hva var det som gjorde at du reiste dit, hvis vi tar det først? Det var, hva skal jeg si, jeg hadde lyst, jeg følte det var noe, var muligheten til å prøve noe nytt og noe annet, og se hvordan det er, og hvordan det var, og
Jeg, ja, jeg tok jo det valget fordi jeg hadde lyst til å prøve meg ut og håpte at jeg kunne komme videre både fra Silkeborg og, ja, det var ikke sånn. Jeg gikk ikke til Silkeborg fordi det var der jeg skulle ende opp. Nei, så du så var, på det som et steg på veien? Ja, det var det jeg håpte på. Så ja, nei, det, jeg visste jo, jeg sa jo det, at Glimt kom til å bli bra, men at de skulle... Det var vel ingen som så for seg at de skulle levere tidens sesong i Eliteserien, men at de skulle være oppe i toppen, det var jeg sikker på når jeg forlot Glimt. Mm. Og vi har fått noen spørsmål fra lytterne våre om tida i Danmark. Han Joakim Edvin Johansen spør blant annet om du har noen gode minner fra tida i Danmark. Fotballmessig eller? Ja, så vi kan jo, jeg vil jo tro at et, sterk, et visst mål kan... Sterk. Kurs, dansk kurs. Sterk kurs, ja. Og det, det hjelper på. Ja, det, det hjelper på. Nei, fotball, nei. Altså, laget vi hadde i Silkeborg i fjor vår var ganske godt. Vi hadde det vært, siden det var starten av sesongen, så hadde vi gjort det bra. Mm. Altså, det var et godt lag vi hadde. Men så hadde vi ikke, eller laget hadde ikke tatt nok poeng på høsten. Så det funker bra fotballmasse, egentlig. Mm. Som du prøvde å hinte på, frem til et visst mål jeg skårte mot FC København, som, ja, det jo kanskje det laget som har vært best i, blant de beste lagene fra Skandinavia de siste årene, altså et godt lag, så det satte jeg høyt. Det var stas å ja. Få gjort. Det er sikkert ikke alle lytterne våre som har sett det målet. Kan ikke du ta oss litt, Jana, hva det var som skjedde? Hva som skjer? Nei, det en dødball, og så det en andre ball som blir slått inn igjen, og så kaster frem en fot, og skår vel med kne. Jeg vel til slutt. Ja, med kne, ja. Ja, og ja. Videre skal du, ja, så i feiringen så skader meg selv, hvis det var det du... Det var dit jeg ville. Det var det du ville. Hva, hvordan klarte du det? Jeg har jo slitt litt med ankler, så det var... Ja, i gledesrusen så hopper jeg opp, og når jeg lander så ser du at det er dette, og i det fallet så vrikker jeg ankel, og det var vel det jeg måtte bytte ut for senere i kampen. Ja, så du skåret mot FCK, skadet deg i feiringa, ble byttet ut. Ja. Vant dere kampen da? Det ble 1-1. Ja, og du skåret 1-0-mål, eller? Ja. Ja, så uten Moberg på banen så klarte de ikke å stå imot presset. En av målet kom med meg på banen. Men da var du litt skadet da. Da var jeg litt skadet. Okay. Man må liksom dreg ut litt skryt her, Moberg. Men Sander Pipita spør også, hvor mye dansk kan du? Fikk du lært deg noe dansk i tida di i Danmark? Nei, jeg er såpass stolt over min dialekt at jeg prøver å snakke, hva skal jeg kalle det, osisk, osamål. Osamål, ja. Ja. Så jeg snakket jo på min måte. Ja, og du ble forstått og forstod de? Jeg forstod de. De yngre, altså mange av de yngre på laget, de, det må jo være et eller annet med intelligensen. Altså de forstod jo ikke. Nei. Men alle eldre personer forstod meg veldig godt. Ja. Så det handler om det, og hvis du skal altså, ta ut, forstå konteksten i samtaler. Ja. Så det må ha vært noe med at de ikke var smart nok til det. Ja, men må du over på sånn engelsk da? Nei, men du må jo, altså, jeg har aldri følt meg så dum da. Plutselig må du si jeg og ja. Ikke og, det gjør vondt i kjel. Men sånn som han, Åge Hareide, når han var trener i for Danmarks et landslag, så la han jo inn sånne danske ord. Gjorde du det også? Snakket med, om hold og... Ja, hold ble litt sånn, jeg merker når jeg snakket med Kasper, at da kan jeg dra inn noen danske ord, ja. Og det kommer naturlig. I stedet for å si vanskelig, så sier jeg svært, og for eksempel hold og... Ja. Ja. Det er bare enkle sanne gloser. Ja. Men det er jo det, sånn som stod Solbakken, han dro jo også inn enkelte gloser, men ikke mange, men han er jo ingen som forstår i Danmark, sier det. Nei, ok. Så ja. Kanskje det er nøkkelen til hans suksess der. Ja, det kan være det. De gjorde det motsatt av det han sa. Ja. Jo, nei, men vi hadde en treningskamp også mot FCK. Da var det han, Victor Fischer. Ja. Han spilte for FCK. Han, Solbakken ropte ut han et eller annet.
Og så ropte han tilbake, jeg forstår ikke hva du sier. Da gikk jeg bort han og forklarte han. Åja, gjorde du det? Ja. Så det var, ja, det var en tolk, rett og slett. Ja, så, for motstanderlaget. For motstanderlaget. Veldig bra. Vi vant 3-1 også, så det... Dere vant 3-1. Vant 3. Ja, men da går det greit. Ja da. Da går det an. Du, han, Mattis Boy, 1993, han lurer på hva som forskjellen på Superligaen og Eliteserien, og du har jo litt erfaring fra begge ligaer, så det må jo du være den største eksperten til å svare på det. Det går fortere i Norge. Altså, det mer frem og tilbake, og tempo høyere i Norge. Ja. Og, det mer taktisk, faktisk, i Danmark. Ok. Og litt sånn... Det jo litt sånn europeisk stil over det, at det mer, du venter mer på åpninger, det ikke sånn, i hvert fall i Glimt, så det full pup hele veien. Det lager du åpningene selv. Ja, det lager åpninger, men der det litt mer taktisk, og veldig mange lag som faktisk, altså det der fjellape uttrykket er jo litt, det jo nesten litt omvendt. Altså i hvert fall sammenlignet med Glimt, altså det mer fint spill, altså Midtjylland som, har vært best i Danmark de siste årene, de jo et KBK-lag på steroider, altså de jo kun power. Så det faktisk litt, nå det jo, selv om det ikke, masse, det ikke så mange fjell i Danmark, så de som mer lik fjellapp enn det vi nå. Så det går litt raskere i Norge, men det jo litt motsatt av det man sett, altså i hvert fall jeg har sett med et inntrykk av at alt det så mye bedre i utlandet, ja, overalt, nei, altså, uansett. Du har jo veldig mange spiller med X-faktor i Danmark, men så spiller de ikke gjerne på den måten. Så er det da du får, ja, ta Philip da, så kom til Norge og han passer helt perfekt her, og får lov til å gjøre det han er best på. Og du tror ikke det er fordi at nivået er dårligere i Norge, det er bare fordi at vi er flinkere til å bruke han? Ja, nei, altså, Glimt hadde, ja, Glimt hadde vært i toppen i Superligaen. Oppholdet ditt i Danmark gikk jo åpenbart ikke helt som du hadde tenkt, eller du brukte det for så vidt som et springbrett, men for å komme tilbake igjen til Norge, og koronaen kom jo også og traff Danmark hardt, og jeg skjønte sånn utifra det du har sagt til media da, om overgangen din tilbake til Glimt, at det ble tungt å være i Danmark når alt var stengt ned. Og ja, det ble jo, det har vært tungt for de fleste med det koronaåret som vi har hatt, men altså tungt ble jeg aldri slete på noe som helst måte. Altså, jeg har vært positiv og stått, altså, det har vært problematisk for mange. Så ja, nei, sleit aldri, men det var noe med det nye klubb, og så blir garderoben stengt ned, og du får ikke den relasjonen til lagkammerater som du gjerne vil ha, og spesielt i starten. Jeg følte akkurat det var kommet inn, og så ble alt stengt ned, og du så ikke, du måtte trene for deg selv, og så ikke lagkammeratene på en måneds tid. Så det var litt spesielt akkurat det. Det var, jeg liker jo å være sosial og være med folk, og snakke med folk, og slenge litt drit, og få litt drit. Og nei, det ble liksom ikke helt supert der. Nei. Nei, også i en ny by, også vil jeg tro at det er litt rart når byen ikke er som den vanligvis er, sant? Ja, ja, nok også det med å flytte til Danmark, var det at jeg ville oppleve også Danmark, og kunne ta en weekend, som du sier, i Danmark, altså helgetur til København, for eksempel, hvis det var mulighet for det, men det var jo aldri mulighet for. Nei. Kunne jo knapt reise til Aarhus, som var 30 minutter unna. Så det var veldig lukket, og ja, ja, rett og slett, det var som her, eller i Norge. Fikk ikke lov til det du helst ville. Nei. Men du begynte sikkert å lengte litt tilbake da, og så åpnet det seg en mulighet for å reise tilbake til Glimt, og den grep du med begge hendene. Du var aldri i tvil om at du ville tilbake til Glimt? Aldri i tvil om at jeg ville tilbake til Glimt, men jeg hadde ikke gjort det hvis det ikke var for deg. Nei. Det vet jo du. Ja, jeg vet jo det. Ja, så hadde ikke du sagt at jeg skulle sende den meldingen, så hadde ikke jeg sendt den meldingen til Kjetil. Nettopp. For du måtte, ja, altså med litt oppfordring fra meg da, men så måtte du måtte sende melding og spørre om å få lov til å komme tilbake. Ja, jeg sendte ikke melding. Jeg sendte melding om jeg kunne snakke med Kjetil. Og så, vet ikke,
vi to snakket vel om det ganske lenge. Ja, det tok litt tid. Ja, du måtte jo ja, varme meg opp, altså, altså myke meg opp da. Ja. Altså jeg var litt sånn, ja, skal jeg det, og blir det godt mottatt, og litt sånn, og alle de tingene der. Og det at, altså, hva skal jeg si, jeg eneste visste jo at Ålesund, de ville veldig gjerne ha meg, men da hadde det blitt Obo, så det, var, det ga meg ingenting. Da ville jeg heller bare vært der. Men så, når du fikk meg inn på tanken med å sende en melding til Kjetil, du har ingenting å tape. Så sendte jeg, hva skal jeg si, så da, når jeg i tillegg fikk med meg at Sveen ville vekk, og at det var muligheten, at han, skulle ikke, han ville ikke få gå hvis ikke Glimt hadde inn en ersatte for han. Og da, ja, da bytter du ut en potet med en søt potet, så det, jeg måtte gå for den. Ja, og det vi jo som sagt veldig glad for at, at du kom tilbake igjen, og du skrev jo først et halvt år eller kontrakt ut sesongen 2020, men den forlenget du på tampen av sesongen i fjor, for ja, jeg sa det i innledningen, du kom tilbake som en målskårende åpenbaring, tre mål på de, ja, det var ikke så mange kampene, 7-8 kamper på tampen der. 7 kamper, ja. 230 minutter. Ja. Tre mål, det er en bra utseiling det. Ja, veldig fornøyd med det. Det ja, nei, hva skal jeg si. Det er bedre enn det har vært for min del i Eliteserien. Så det, ja, fornøyd med den utseilingen. Men tror du det er det opphold i Danmark som har gjort at du kommer tilbake og føler at du er med og bidrar på et såpass sterkt lag, eller hva er det som gjør at du liksom kommer tilbake og er såpass med fra start da? Det var sikkert ikke så mange som hadde forventet det. Nei, hva som gjør det? Det er jo det at du kjente til Glimt og hva du står for. Og det er ikke, altså rollen er jo ganske lik. Det er jo, ser du hvem som blir satt inn i rollen, så lenge du kjenner rollen i Glimt, så er det jo lett å levere. Jeg føler jo altså akkurat det med mål, så ja, jeg har alltid følt at jeg kan avslutte. Så får de riktig å sette de det. Ja, nei, hva skal jeg si? Det, han gikk i mål i stedet for å bli redda. Og det er jo ja. Ofte tilfellig at man blir redda eller ikke. Ja, for du har jo da den scoringen din mot Molde i Redebyen, første kampen etter at du er tilbake, en kamp som da blir den eneste kampen Glimt taper i 2020, litt redusert lag og en kamp som er litt preget av tilfeldighetene, men så er du med på da å bidra til seier igjen mot KBK et par uker etterpå, også der med scoring, og så har du jo det hardeste skuddet som noen gang er skutt fra 2 meter i Eliteserien, for du får en sjanse mot Rosenborg der, og da går du all in. Ja, det gikk all in. Nei, jeg tenkte ikke da. Nei. Så er det sånn. Det er akkurat det. Hadde jeg tenkt, så hadde jeg sikkert prøvd å ta det ned og fumle det til. Men, eller knote det til. Det var jo et uttrykk. Det er jo Knotberg har vært et uttrykk i Glimt. Ja. Er du en knoter? Ja, det har vel du sett. Det er noe. Knotberg og Høymoberg, det er to uttrykk som har vært i Glimt. Ja. Nei, det er jo skåringen mot Rosenborg, det er sinkernagel som altså, du må jo heller si at når Philip leverte det forarbeidet som han gjorde, så måtte jeg prøve å gjøre det til et ekstra minneverdig øyeblikk. Ja. Så var det helt greit å treffe rent da. Ja, klina til fra 3-4 meter og, ja, det godt, ikke traff noen. Ja, det kan man si. Også etter returen din til Glimt, så blir det jo litt åpenbart da, når Glimt annonserer at Moberg er tilbake, så er det jo litt sånn liv og røre på Twitter, blant annet supporterer som er litt, ja, bli og fornøyd, rett og slett. Føler du at du har blitt litt sånn, fått et lite sånn kulthelt status i, blant supporterene i Glimt? Ja, nå skal jeg være helt ærlig at jeg ikke vet nøyaktig hva kulthelt betyr. Nei. Men jeg vet jo at det er noe ja, for, ja, om man liksom må man være død for å ha vært en kulttelt. Hva er en kulttelt sånn egentlig? Men jo nei, jeg kan jo hvis jeg har forstått det rett, så kan jeg forstå akkurat den. Jeg
Nå vet jeg ikke hvordan andre spiller det, men får jeg en tekstmelding eller et eller annet fra en supporter eller et eller annet, så svarer jo jeg, og jeg er meg selv til de som spør, og legger ikke noe. Altså, spør de om både det ene og andre, så kan jeg svare på det, så lenge de ikke får altså, ting. Altså, ja. Du røper jo ikke lagoppstillingen til en random fyr, så sender jeg en melding. Men, ja, nei, da... kan jeg svare de supporterne som spør meg om ting. Ja. Så det kanskje noe der å ha et godt forhold til mange av de. Mm. Og det har kommet veldig mange spørsmål om Fernet. Ja. Denne vedderstyggelige spriten. Jeg vet ikke, er du fan av Fernet selv? Nei, den smaker jo vondt. Ja. Ja, da er vi enige om det. Men hvorfor er det så mange som bryr seg om denne Ferneten? Hva er greia? Hva er den heter den her? Jonas Klingan. Ja, Jonas Klingan Olsen. Ja. Ja. Ja, han jo en fining. Så han sendte meg en, når jeg kom tilbake igjen, så sendte han meg en melding om at det blir Fernet på gullfesten. Ja. Og jeg var, ja, det er vel klart det blir Fernet på gullfesten, så jeg var jo med på det. Og så ble det en greie. Og de, når jeg var tilbake igjen på Aspmyra, så sang de jo Fernet til Moberg. Ja. Så det var blitt en greie der. Da. Du fikk på en måte din egen sang etter returen om deg og Ferneten. Ja. Ja. Uten, ja, jeg har ikke noe forhold til Fernet selv, men Nei. Ja, så ble det en greie da. Er Fernet, er det dansk? Det må jo være det. Kanskje det er derfor? Er det det som blir kalt for gammeldansk? Nei, ja, det er en egen. Nå ble jeg litt usikker. Ja, gammeldansk? Nei. Jo. Nei, ikke det, litt, det tror jeg likt. Ok, det er i hvert fall samme greie da. Ja. Så du, det ble på en måte blitt en sang. Ja. Fra Rolf Arne Olmen spør også hva som er den sangen, supportersangen, du bruker å nyne mest til mens du sprenger ut på Aspmyra, men det er kanskje Fernet-sangen det da? Ja, det er jo blitt det da. Nei, ja, nei, Ferneten. Jeg fikk jo en Fernet også. Gjorde du det? Ja. Det var kanskje mål mot Rosenborg. Fikk jeg en Fernet. Av supporterne? Av supporterne. Ja. Har du drukket den enda? Jeg tok med på en festen vi hadde i høst, ja. Eller i desember. En av gullfestene, og da ble det Fernet på gullfesten som han, Klingan Olsen, hadde... Han var jo i hvert fall med. Skal jeg fortelle det som skjedde? Gjerne det. Det var den, i stedet for en botur, så ble det en botfest ja. Med spillerne. Og da gikk vi jo, i hvert fall noen år, så gikk all in. Så hadde vi en pakkelek. Der, når jeg er med på sånne leker, så i hvert fall med alkoholblod, så begynner jeg å jukse. Mm-hmm. Så jeg jukser jo til meg, jeg skjønte jo ikke helt konseptet, jeg jukser jo til meg flest mulig pakker. Ja. Og pakkene ble jo en straff. Oh, ja. I stedet for at det var bra, så var det dårlig, for blant annet ene, da var jo allerede godt bedugget. Og den ene premien jeg fikk var et melkeglass. Og det melkeglasset ble da fylt opp med fireball. Mm. Fylt fireballglass. Åh, det hørte sånt ut. Og hadde, sier du, hvis du hadde vært der, ja. Så hadde jo alle ville at du skulle kjøgge hele glasset. Selvfølgelig. Men da hadde jo, folk hadde jo forstått hvis du ikke hadde gjort det. Ja. Men jeg gjorde jo det. Så den Fernet lå jo på kjøkkenet. Det var kun jeg som visste hvordan det var. Men... den ble jo ikke funnet frem når jeg lå og sov på dassen fra klokka 10 til 2:30. Ok. Så det var i hvert fall siste mann som forlot Aspmyra da. Ja. Det var fornøyd med det. Så du holdt ut lengst? Jeg holdt ut lengst. Jeg var i hvert fall på stedet. Nei, Fernetten står faktisk hjemme hos meg nå. Ja. Den er ikke drukket. Den er ikke drukket, så den spares til neste gullfest. Neste gullfest, ja. Ja, det er veldig bra. Ja, Kristoffer Klette lurer på om det blir noen flere Fernet-flaske neste sesong, og da kan det hende at det er Fernet-flaske da du får det per mål. Hvor mange blir det? Ja, hvis det er målbonus, så... nei, hvor mange blir det? Jeg har ikke lyst til å si noe, for det... nei. Nei? Nei. Ingen kommentar? Det har aldri vært noe som vi er inne på, det med gøy. Jeg har aldri vært sånn satt med mål om at nå skal jeg gjøre det, og det, og det, og det. Så nei, jeg har ikke noe mål om at jeg skal ha... Jeg står fortsatt for det at så lenge Glimt vinner, så samme om. Jeg bidrar sånn eller sånn. Mm. Ja, men det er jo bra. Da får vi bare
Man får bare sette opp et fernet-budsjett på... Ja. De får regne ut hva sannsynligheten for at det skårer så og så mange mål. Men du hadde 3 på 7 kamper i 2020 da, så det bare å finne fram kalkulatoren og begynne å regne. Ja, rett og slett. Altså ja. Kan jo, Glimt har jo gått med overskudd, så de kan jo kanskje sette av litt i budsjettet sitt. Kanskje det. Du, vi har kommet, vi har pratet en times tid allerede, det masse flere lytterspørsmål, men vi kan jo ta en ting, for jeg var innom det i åpningen her, denne tweeten din med nesten 18 000 retweets, den ble jo blant annet snakket om på en episode av Heia fotball her, ja. Podcasten til NRK P3, da artisten Bendik var på besøk, denne tweeten din, hva var det for noe? Hva var det? Det var... vi fikk FIFA-kortene våre i 2018 på FIFA 19. Så ja, så jeg på kortet. Jeg var, hadde vel en score på 62-63. Ja. Ok, helt greit. En total score da, ja. Fra 0 til 100. Ja. Ja, så tenkte jeg ikke noe mer over det. Så var det vel Patrick som gjorde meg... oppmerksom på at hei, du har jo bedre fysikk enn Ronaldo. Ja. Så ble jeg litt sånn, oi, ja, kult, og så begynte jeg å snakke, skal jeg tweete det eller ikke? Så jeg er liksom, før jeg legger noe ut, så tenker jeg, er dette her kult egentlig? Mm. Og det er sikkert masse som jeg ikke har lagt ut som kunne blitt bra. Så tok jeg noen sjansen og la det ut, og så var det sånn, var det egentlig kult? Så jeg kjenner meg selv rett, så var jeg nok nærmest på å slette den tweeten før han virkelig slo i gang. For da la du ut bildet av ditt eget FIFA-kortet og Cristiano Ronaldo sett, ja. Og tagget han. Og tagget Ronaldo og skrev, hei, Cristiano Ronaldo, eller se Ronaldo, eller hva nå. Ja. Hva nå det står, eller Ronaldo, ja. Ja, nei, så jeg tror jo med alt, så lenge du får rett folk til å retweete det, så ruller jo snøballer. Det var jo det de gjorde her, det ble jo helt av, det ble jo. Altså, da forstår jeg hvordan de som er superstjerne har det, for da må du bare nesten skru av mobilen. Ja, helt, det tok av. Ja, det tok av, rett og slett. Ja. Det var varsel på varsel på varsel. Så til slutt så måtte jeg inn, altså, fant jeg ut, åja, jeg kan jo skru av varslet. Ja. Sånn sett var det ikke noe, men det var helt, helt ekstremt. Ja, og jeg står i dag på, ja, rett i underkant av 18 000 retweets, altså, det er ganske... Jeg tror jeg var oppe i 21, faktisk. Åja, har folk angre, altså? Kanskje du, jeg gjør det av til å kunne ta vekk til retweets. Ja, kanskje det er det, de angrer det litt. Ja, det ble litt kønn. Nei, men det var kult der og da, men ja. ikke 3 år etterpå. Ikke den liggende nå. Du, vi kan jo gå igjennom litt lytterspørsmål. Du var inne på dette med denne botfesten dere hadde, og du har jo tidligere vært botsjef. I Glimt. Han, J.I. Pettersen, han lurer på, er det noen bøter som har skapt mest latter? Mest latter? Nei, det er ikke så mye latter egentlig. Folk er egentlig mer sint. Ja, ja. For de som ikke har forstått botsystemet enda, det er altså et slags ordenssystem dere har i garderoben. Ja, det alle er, altså, det er jo latter fra... Hvis en får en tunnel på seg i en firkant, så får han bot på 25 kroner. Ja. Og da er det full jubel fra 20 stykker, og så står han ene der og fly forbannet. Ja. Men det er jo sånn bøter du... Den vet du jo at det er bot, og du kan ikke si noe på en tunnel. Nei. Men så har du jo andre, så er det litt sånn tvilsom... det er jo så kjedelig som, var du precis til det møtet, var du precis til... til frokost, sånne ting. Og der er det mange som er sur. Ja. Da er det grinete. Så du må, det er en utaknemlig jobb å være botsjef. Mm. Og så må du må på en måte ta kampene på vegne av laget da. Ja, det blir jo det. Mm. Og så kan du få de fleste mot deg. Ja. Så du må både kunne bære det og være litt diplomatisk inn i dag. Mhm. Så når du da, hvis du får en tunnel på deg på trening, så er det 25 kroner som går til felleskassa, som igjen brukes på en tur på slutten av året. Ja. Og botsjefen til ansvar og samler inn disse pengene. Ja. Ja, da kan jeg jo forstå at, at det er fort gjort at folk blir litt sånn. Ja, altså, når jeg var botsjef, så ville jo jeg ta, da følte jeg jo med, og så blir det litt, du følger med på alt, og ja. En slang, og
få noen sånne kommentarer, men akkurat synes det gøy å få litt drit på akkurat det der. Men du har jo, disse her da i 2019, så har du jo både, i tillegg til Victor, så har du jo Amadou Konate. Og de to forstod virkelig ikke bodsystemet. Nei. Og de var jo, de trodde oppriktig, for de var forbannet hver gang de fikk bod, og for, i hvert fall forbannet hver gang de måtte betale inn. Og i starten så trodde jo de at pengene gikk til meg. Ja. At det var jeg som skulle ha pengene. Men de, altså, jeg kan jo forstå at de var forbannet da, men de betalte jo det. Så jeg kunne jo sagt det bare til meg, så legg på litt ekstra. Ja. Ja, nei, de forstod ikke det systemet, men Victor er kommet inn nå. Men det skal jo sies at når jeg kom tilbake igjen, så var Victor, ja, velkommen tilbake igjen, og bla bla bla, men... Hvis du skal bli botsjef igjen, da kan du bare stikke meg. Ja, det vil han ikke ha noe. Ja, det vil han ikke ha noe. Men jeg kan forstå også at man kan bli litt irritert når man kommer til en klubb og ser en fyr som går rundt og samler inn penger hele tiden. Når man ikke skjønner helt konseptet. Nei, det er jeg, ja. Vi tar med et siste spørsmål, Petter Skogsletten, som lurer på hvor mange timer i uka som går til Clubhouse, denne nye appen. Er du aktiv der? Petter Skogsletten. Nei, jeg ikke spesielt aktiv. Nei. Men det er når han som spør, da vel lov til å henge litt ut. Ja, det er sånn. Ja. Nei, såpass han er jo inne, sett han er jo trener i akademiet. Ser jo at han henger inn hele tiden, både i det ene og det andre forumet. Jeg tror han setter han innom i Tinder-forum og alt sånt. Så, ja, nei, det er jo kjekt for han da at han prøver å finne kjærligheten på Clubhouse. Det må han få lov til det. Jeg er vel litt mer, jeg snakker litt med, bare med kompiser. Så ser jeg, for eksempel Lode, veldig i starten, altså, jeg synes det er kjedelig allerede, men i starten så var Lode veldig masse inne og bare lyttet. Ja. Jeg er nok, hvis jeg skal inn der selv, så lytter jeg gjerne og får med meg at Tom Nordli legger ut hvor masse de tjener der og der, og sprer litt for masse info. Så det er jo gøy for meg, seg, men å snakke om seriøse ting der, nei. Nei. Jeg tror nok han er en større entusiast, altså, Petter, enn det jeg er. Ok, Vegard, jeg tror vi lar den ligge der. Tusen hjertelig takk for at du stakk innom. Veldig hyggelig å ha deg på besøk på hotellrommet mitt og i podcasten. Ja, jo, takk for at jeg fikk komme. Må vel takke Håvard, materialforvalteren for det. Ja, vi kan jo ta det på slutten, for jeg spurte han, Håvard, hvem vil du høre i neste episode? Har Moberg vært, spurte han. Nei, da er det på tide. Og så ble det sånn. Vegard Leikvold Moberg, tusen takk for at du stakk innom, og tusen takk for at du hørte på. Hvis du ikke har abonnert enda, så husk å gjøre det, så får du med deg neste episode. Vi høres.